Kveld Samuel, og velkommen til påskastevnene Han Risen, og samfunnsmøter her i Esterødene. Og vi skulle nå for å begynne ved å synge God sendte sånn Herren Jesus. Velkommen av samfunnsmøtene. Nå for Erne Zakariasen å komme og begynne løtene. Vi har stått Norge og bøn. Men først så har vi noen løsninger. Dette møtet blir strømt, så vi sier hjertelig velkommen til alle de som hittar av internett nå, rundt om landet og utenfor Østjønner. There is English translation in your ear, if you would like. There is guidance in the hallway. Or you can ask at the back how to get it fixed on this meeting and on the next as well. Og hadde vært altså omsetning til engst. Vi har et badnarum ikke badnansing, at rom her og inn atnafri her. Her kunne foreldre at yngre bøtten trekke seg atter hvis det tørver at vi. Her ikke ansing, men man kan fære her. Vi har et bønarum som inn her, hjørnen her, hvis man tarvar forbøn, eller så, under møtene, eller attene, så blir til affære her, og få samrøve. Så synes jeg det er som vi har basene her, nå blir det negva løsninger, men baser for imser fellesskaper. Vi vanner det å stekke og for å prate og hitja, og kunne det ikke noen til som her. Attene, under drekka munnen, og ta ved en drekka munner, og vi er ølenek folk. Drekka er ved fram, og på det vet ikke nær til at det finnes drekka i så rønne trekkjøs bortsett fra og greier stedet. Ja. Nå kommer
Arne at börja lötna och så gärna för att synja och jag koster. Vi koster missioner. Jag vet inte om Arne är det, men jag har så alltid att erfara bara börja lötna vid bön. Gav vi här i åkara, vi kommer framför te, och vi ber om att signa dessa städerna här. Vi tackar dig för det vi har haft i Larvik, och i fyra dagen och i Jar. Tackar dig för den fagra hopen av ungdomsfolken som fyllde akkurat seg alle Larvik i Jar, og vi ber om att signa dig och ta lov. Och herre, vi ber om att jökna sig det här, att akkurat görste skulle være drive nærre til tøyen og nærre til noen annan, og herre, vi ber om å være nær ved den høylige ante, herre, å tale ved gjørstene og frelsa saler, gå frelsere. Vi ber om å påskastevnen, det søvan som ligger under Ødlund, da du komst av himmelsens hatten, og tjekst løyen ut av Golgata, og gjør oss gjørsten akkurat dyr av nødgjøn som omgående fyr, og kraften og veldig til denne opprørsen skal være veldig for oss. Og Jesu navn. Amen. Ja. Så får jeg synge. Herre av hjärsta tog herre med rest. Jag vet att det stämmer ju. Navn i Jesus. Stora navn i Jesus.
Så halt vi färra till Jesus ska få högsta höjder. Jesus ska få högsta höjder. Fullkomna lovsång gøyna fer. Lät jord och himmel samman han upphöja. Vi ber till navn och över ödlån vi falla mot en mjukt vid hans fötter. Tui öjne skall bodjas första knä. För tunga hjälta skall Jesus Kristus Herre. Sonur Guds vi pröjsa tär du inte. Du är signingen norden och ära. Tillhörer tär. Vad signingen norden och ära. Tillhörer tär. Till sonur Guds, Herre och eviga. Så halt vi tacka sin navn hans är underfullt. Navn hans underfullt. Navn hans underfullt. Navn hans underfullt. Jesus är navn. Han väldes konkur all heimen uppe ber. Navn hans underfullt. Jesus är navn. Lyre så gaur, ein tertur mever. All veldes god han til vi sånner, ui fyre honom. Navn hans underfullt, Jesus är navn. Navn hans underfullt. Navn hans underfullt. Jesus är navn. Han väldes konkur all heimen uppe ber. Navn hans underfullt. Jesus är navn. Så för att det skiftar sin till gir. Jag hade för alla röjsakon. Och det såna, det var bara sån sån här stilla sanger, så han kan gorspa i henne. Till höstnjörtan. Och röstigen upp så för att det stämma och gester här av folk. Gäster här av folk, himmelen är vår star. Vinner boja här, kött vid skål och möta tar. Lovsång går en ljóar, och salen synger själv. Halleluja, halleluja, tack för Jesus på att skall. Vinner vet du vi, ta dig frälst och flytta bort.
Så för att jag kan siktning och höjer. Jag också vi ser onkel Böttner in där titta kanske vi så räpta. Så alltså räpta här sjunger man siktning och höjer och så ropar man höjer. Passar det? Ja. Här kom det Böttner och det unga gera. Gärna det vuxna ös vi står ihop. Siktning och höjer. Dorden höjer. Han som är i nävi är god. Uran och lantum. Även från startum. Där att det i nävi är god. För en tunga öjna fiskar. Låta och till bia till matcha knäppinen där. Som herra tro i naste höjla är god. Och när vi närmare du ska, innan vi är god. Vi tackar siktning och höjer öarna för rätt. Kan du böttene till må stämma och höra dig klart där, kom. Siktning och höjer, dordena höjer, han som är i nävi är god. Ur ötlån attom, även från startom, där han är i nävi är god. För att många öjna fiskar, lotta och till bia till matcha knäppinen där. Som herra tro i naste höjla är god. Och när vi närmare du ska, innan vi är god. Så är det männen där som för att synka sammen med Jekvan. Så höjla vår herre och kongrest. Höjla vår Herre Och så kvinnor där, lovpris. Lovpris to vi är god. Och inte kan mätas vid det du ger. Lovpris to vi är god. Du höjla vår Herre och kongur Lovpris to vi är god. och inte kan mätas vid det du ger. Lovpris to vi är god. För ett många öjna fiskar, lotta och till bia till matcha knäppinen där. Som herra tro i naste höjla är god. Och när vi närmare du ska, innan vi är god. Innan vi är god. Innan vi är god. Det får jag höra en sångframförsla. Det kommer Maria, Aletjene Djuros, att synja för oss. Ja, hej. Jag heter Maria. Jag heter med om Benjamin. Och jag får synja 2 sanger nu för tikkon och så får jag synja 2 sanger efter 17 att han har talna.
jag kan först säga att ja, som sagt, jag heter Maria och är uppvuxen i Fuglafyra. Och på nu så bygger vi bara nere i Danmark, här vi bara läsa tonlög och få snack vid musik och tonlög. Ta fyller ordentligt tjockon och jag är glad för att jag släpper att bruka det här gav jag finns ju och ösne vara vid till att tjäna och göra någon sang och tonlög. Jag får synja två sanger nu, den fyrre är en gammal salmer som ständer i bøkene, nummer 916, Vær du alltid min dyra stasjon. Sanger som vi får synja, de flesta av dem är en action som har större tydning för mig. Och i halvdelen här salmen Vær du alltid min dyra stasjon, i halvdelen är en så fantastisk vittnesbörd att en så gammal textur i halvdelen han är den äldste texten i bøkene til åkken, ikke sangbøkene, og nu kan være at det pelle, men jeg halte at han er 1000 år gammal, halte kan være det også. Han går ikke gammal, og jeg halte at det er en så større vittnesbord at en sånn tekstur hever iveliva, og vi er sunnsjen og sånne år, og vi enn kun sinnsjen, og det er ikke det samme vi Bibelen her, Bibelen hever vi är relevant för oss och det här vi det samma vi låsången att tar kunna bli vi och vi är relevant det självt om tar er och flera år gamla Halde sin texten är så fantastisk och Österbergaren har rösna omsättan som morstarliga. Så han är en sång som lyckas mer ser nära hjärtan. Vär du alltid med dyra station och lät det vara åkra bön att Jesus som vi minnas Jesu tøyna som døya krossen för oss som tog hem sin synd, alla åkra synd, så vi kunne få evigt liv, att han alltid ska vara åkra dyra station. Den nästa sangen är synge i Jesu omfärden är en nutjare sanger, eller upprunalig är det en gammal texter som är ändå nutjare, som vi hade Keith och Kristen Getty har just nutjan. Han heter Han mer helt fast. Och här säger nämligen första vers: Fyra med sitt liv han gav, Kristus helt fast. Utstrika mot skuldar bra, han mer helt fast. Och till akkurat här vi minnas nu att akkurat skuldar bra och strika. Och det tog jag kan stanna här och vittna att att är frälst och vara tacksam för att till Jesus som helt mer fast. Och gör någon allt till han har frälst med. Ja. Vere tu alltid mun dyra station. Herre mun tu ers mun värja och vån. Värmer och hoa och deje och nåt. Voi tu i kvölda och i vakom är mått. Året tu värmer och vursta och mår vi. Vera är vill tjat här stött mer villig. Tu är små färger, tutt bad nere fjalldur ut här kan och gilsäka
bär Stefan tuaina erst allt du kommer ävenar kongur mun okner ut Himmalsens drottor du sioren vann så vi här heim och dörren färra kan vinnor bäste mun kläktor mun vån Herre om över allt och i mun kön vinnor bäste mun kläktor mun vån Herre om över allt och i mun Ta uttryck mun tidjest våg Kristus heldur fast Frosting herjar mot svåg Han heldur fast Och tjejat värja borg Känner kvarja last Och hjärsta fyllt av sorg Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tøy mun vinnor älskar mig Han heldur fast Fröje Guds sin frälste Kristus heldur fast Jimstein sun han världen bär Han heldur fast Brösta batsud fjallgar han Hoti känt här sast Då kämp dörrig blåer han Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tøy mun vinnor älskar mig Han heldur fast Fyre med sitt liv han gav Kristus heldur fast Utstrika mot
vårt skuldarbrev, han heldur fast. Trestor färre som oj sel, gengi honom nast. Kom en heim han sucha skall, borstor point moin last. Han heldur fast, han heldur fast. Tøy moin vinur elskar meg, han heldur fast. Han heldur fast, han heldur fast. Tøy moin vinur elskar meg, han heldur fast. Han heldur fast, han heldur Stora tack för det. Vi kommer att höra mer man har detta. Men nu för att höra jag just och nu sång god akkurat det här tar i trick med just work och tar vi det. Kvar trick med världen den lära dig igen och vi som går sen värld och alltid min dyra station och han station värld fjärde där in ja. Jag kan just komma att ta så det nekva att jag kan känna han men nu säger luk om åter det som inte vet han jag kan just över tro på det och han slagsingor och tro på det och bibelomsättare Philipsson 40 år och bor nu i Italien vision samma arbete som Roger eller väl gör som man säger. För det är unga som lustande ett hundra det är en gott att se en sort så är det alltså värfär alltså. Jeg sier ofte ved Regen at han do nek bedre enn jeg spiller klaver, men nek bibelskere enn han det spiller klaver. Så det spiller klaver, det var et høyre hånd, du skal venstre hånd gjøre, så. Så vi får at håsa i kvöld om leierdeien. Vi gjør, det var lenge frutja det over, og ta håsa vi om lenge det som hendte lenge frutja det. Og i kvöld får vi ta oss om det som det som ikke hendte leierdeien. Og i morgen får vi så ta oss om det som hendte sunnedeien. Noen latta minnes, da? Altså, det frutjadeien tar oss om det som hendte frutjadeien, leierdeien, det som hendte leierdeien, og så sunnedeien, det som hendte sunnedeien. Det tar så mye år, det som hender frutjadeien, det er nok slatt å ta oss om tog at Bibelen sier så nekk om det som hender lenger frutjadeien. Og det som tar oss om i morgen, til øysene lotfatslige latt å ta oss om, tog skriften sier så nekk om hva det hender sunnedeien. Men leierdeien, det er ikke nekk for å lese om det. Det enda som jeg har funnet faktisk er det som stender i Lukas 23, 6 at sabbaten hilde til seg kvirra. Hilde til seg kvirra. Det er det. Og en stidler, tunger, leier det over. Her akkurat ikke hent, så som vit, eller teg så ut. Altså som hikker skriften, altså hva er hent? Vi, jeg vet ikke hva klokken er, ja. Ok. Hva hendte det i støye, krossen? Altså, det er tvei brot ur brøven som
kunna möjliga geva en avbending om att hända. Och det är Efesos brev om 4 blev det upp. Efesos brev 4. Vers 8. Efesos 4, 8. Her stender, «Tøys i skriften, han får upp på hattena för de fängar borster och gav människan gaver. Hette år han får upp, kväd det annet enn at han først fornyer til denne lagre pastargjerene. Og til vi last så igjen, altså kyrkjefedrene, at det som er halte, dette sipar til at Jesus døye, ta fornyer til hinner, han fornyer til han för upp han för det fänger borstruka människor nu visste jag inte verkar okej ett år han får upp kvädet än att han först förnyer till den hackru pastorn han Arren nudgement ta för det dig vi fäng Abraham så och det så det förtappade långt väck och men nu vi närvaro Guds, där Jesus gjorde han då, han förnyr till lagre pastan där, och tog de som var i fänge Abrahams, och får upp på hatten av ett dömande. Och det är helt att det möjliga det sibar till det som hände, ta och Jesus la deir. Hitt us fyrra Petersbrevet, 3:19, och här läser vi, och i honom för han till Kristus, Øysni og prætika i anden som var i værhalde, tøymen som i forum var i øløyen, da i lengt med Guds boja i av døv og nå og sånn vis. Og et annet som han Øysni gjør, han prætika i, han lyste fire anden og det som var i heldne fengere, at han hei nå sikra av krossen. Og jeg husker i møvlig at teka halvan tøyman nå utdypa det her, men illikve. Det är ett sån av sig gjort ändå. Det är gott ävne att gå en bibeltimme, ser avhåverst, men inte det är ganska kjöliga gott av samfunnsmötena lejerkvöld. Det som vi får att ta oss om i stein hos lärersvånare upplevde hända lejerdeg. Jag nämnde i görskvölden jag tror så att jödarna till tøymon dävren började ta solen förnyer. Han började ta och solsätter om 6 timmar. Och så sin lejer dävren han började ta som vet att vi kallar för frutjakvöld. Okej? Och så var det till lejerkvöld alltså lejer till frutjakvöld till lejerkvöld, ja. Och så stävren börjar alltså frutja dävren var rävliga. Också det någon Josef, Nicodemus och kvinnor som hade varit vid grövarna. Det drudlade stöjnarna i vid grövarna och här la Jesus. Han var deir. Han var deir. Jesus, han som gjorde fullt livet, han var deir. Och alltså också det kom känslorna som alltså lärsvänner hade och det som var gå Jesus hade alltså den känslan nästan en lammande känsla han är deir han är färren Jesus han som det sett alla vänner till han färren alltså långslen han sorgen och inte bara det men alltså vi tar så i just kväll hur korrupt allt det värld Jesus fördömde alltså det var allt just mot låne faktiskt så det dömt igen och gitt mig till hade ögon som var utdömda alltså hes män vi ska alltid att ta det att när just mot frälsar och han örande ögon som bartes utdömda och så ösnar det känslan av skulderkänslan också en Petrus skulderkänslan är svojkan och nu är han deir vet
vi vet hur det enda alltså det som där hon kom och så Jesus i snoppat och allt det men alltså det visste inte. Och jag kände ofta med egna livet att ska vi ärlig vet du så redan nekva min liv till liv och i häsen lejer den och häsen lejer därför kvar i frutja därför pyne med og jeg skiljer ikke det som hendte sondagen. Det som hendte frutja dagen, og det som, alt det som jeg hadde var så skøyft, men som skriften så har den så viser meg verre at det pyner meg, det plaver meg, det gjør meg øvan. Men det som Kristus for å gjøre sondagen, det finner jeg ikke. Jeg skiljer det ikke. Selv om Herren fortalt meg det, så lever jeg i her sånn myrska leierden. Hver allt bæra ser så rævliga vånløst ut. Hver det slett ikke gjør mening at trykva. Det slett ikke gjør mening at det var alit av gode. Det slett ikke gjør mening om man lever bort ui hessen leierden. Og verløgjen var at lærersvanner levde ui hessen leierden. Tui, vi levde hessen leierden. Tui til ångan du fenga kvært i Kristus månte til han sier at jeg får være given iver til høytningene og alt det. Men tredje dagen så får du opp at du har ikke fengt det. Du har ikke fengt hva sunder for å være. Og du levde til å leie den. Det var en amerikansk prediker med oss som at Tony Campello. Ja, Tony Campello. Jeg ble så ringt å si at Tony Campello jeg sier at Tony Campello og så sier man først nøyne med til Tony Campello og så nå bygger vi Italien og det et halsnevn så blir det enda mer innviklet så vi kaller det bare Tony Campello ok, det jo en klaks litt men han fortalte fra at han unge med at han virker under amerikanske samkom og lenge frutja det så hadde møtt og det var høyt inn i salen og høyt og hadde 4 talere dit og talerne tar vi spunten til halvann timme og han har sagt her blir en fiasko 4 timer altså høyt og kvælig og han eldste med han skulle ta seg sørst og den første, han taler seg nok så lange. Den neste var sin det langere. Den tredje, at det var lenge talt. Så hukser Tony Campolo ved det sånn, at først og kvæt, altså. Jeg skal ikke se mer enn gjøre. Altså, det først, det møte i førre vanlige togene, så lukker folk av her. Og det gamle mæveren for opp. Og det først, altså, ta svørsten samkommun at her lever alt vi taler og så sværer folk atter og taler bryr og han sier ønsken han sier it's Friday Peter is crying he's failed Jesus it's Friday og så sværer de atter og så sier han but Sundays are coming Peter og så var det halleluja, og så spennende. Jeg ikke gjør det her, jeg brører meg over, det er slett ikke sånn, ok? men, og det ble bare, og han fortsatte, og det så ut, altså, han taler jo om en time, 4 mever, altså 4 taler, og det var, det er frutja dæver, men tid, alt er ganske alle, men sånne dæveren, han kommer. Og det som også okkar her kvöld at vi leir den, vi leir den, og det ser så vannløst ut. Det ser så vannløst ut. Tid, sånne dæveren kommer. Husk deg om Peter, ok? Leir dæver. Det er også at han vaknar, han kan slett sove til natten, men han ser så slett ikke frutja natten, eller høstnatten til frutja den. Så han sov gjedla. Han vaknar og tar kjenslan, altså. Kvæd i alle vuiver her. Han var færen fra ødlån.
Ödlom. Og nu visste det seg alt av være et størst fiasko. Størst fiasko. Han fyllt Jesus i 3 år og til kvæt, altså. Det alt værs. Og han sier, han er så sjålsikker da han fylte Jesus, at han får aldri i verden å svitja Jesus. Aldri. Ikke finne på det. Og han enda sagt i Jesus, selv om alle heser svitja det, så får jeg ikke svitja det. Og så svukte han Jesus. Og Jesus hukte på han, og han hukte på Jesus. Og det var sørste for det sjåest. Og nå er Jesus deir. Alt er svitj. Og det var sabbatren. Det ødlelse kvirr, her hendte ånds. Hos om hina lærersvøyna der, hos om Johannes og Jakob og Andreas, det var øysne farne for ødlån. Og hva etter øsles søstre i hjerne? Hva Matteus, han var velhavende tottlare. Hva hendte vi? Hva hendte her på en? Og ikke bare til det, det var farne for ødlån alt det. Altså, tar du krossfest Kristus, så det er bare en spørning om tog til for etter tøym og nøysene. Her er sånn øtten. Og han er vågnløs, ja. Hoksa om Marie Magdalene. Jesus har kastet tjej til andre ur henne. Brått løyvene. Men nå er det sin Jesus, som har gjort alt det. Nå er han deir. Hva for hendene? For hva er det andre når han kom atter, hva for hendene? Hun græt. Og så går Jesus. Nå er han deir. Og ikke vån langer. Og ikke vån. Lærersvennere som vi møter sunnedagen av veien til Damaskus. Da har skjøtt at vi at du våna. At han skulle være endeløs. Kom endeløs og ikke. Vi at du våna. Den kjenslan da skjøtt vi lærer dagen der. Han da våna så vi at du våna. Hun er knus. Det er alt det færs. Men også ni hukse okon Maria, Morias her. Jeg vet ikke. Hun er skilt neggmøyre enn de fleste hine, men det er kjenslan. Soner kommer. Fyrstfødt. Han deir. Og ikke bare at han deir, men det var så øvrat hva det gjør til mødrom. Det var så, og han har knusande kjenslan. Simeon har sagt vi en svør for Jøngsalten, og hun opplever det svør. Hun opplever hvordan rævlest det kjentest. Nå er leier det her. Det er kvist, ungen gjør det, næka. Det er ferdig, det føles jo ferdig. Men hva skal det? Peter, han helt er ferdig med oss. Han helt at alt er vers. Vet du hva? Han tok feil. Hvor tok han feil? Han skilte ikke hva for å hente sånne dag. Han skilte ikke hva for å hente sånne dag. Hine lærersvennerne, tar tok høysene feil. Tar helt i at det var alt. Nei. Tar tok feil. Hvor tok feil? Tar tok feil. Du skilte ikke hva for å hente sånne dag. Samma vi Marie Magdalene. Hon helt at hesen som er bjerke henne, han får ikke være her langer og hjelpe henne. Han får ikke langer å være her for henne. Hun tok feil. Jesus får å ruse opp at sunnedæveren får å komme. Men så kan øyne hoksaken tid. Tar løyant. Tar løyant jeg vil hilde til Jesus er lagt ur grøvene. Så helt det tøyre av seg bare sette vakt ved grøvene, og ta en større støyner, og fire her på en fått det, og så halde vakt. Så skulle vi nok cirka 4 hadde vi vært en her på en. Og tøyre sagt, godt å slå med av en mann. Tøyre visste ikke, tøyre dog feil. Tøyre skilte slett ikke hva for å hente påskamorgenen. Og kanskje leder vi med hovfløy for å stave seg, men også det kom det myrskelses makter. Ta i Kristus ved krossfester. Gleden. Og altså, nu var han færen. Det som hei
hei plavader så, og tar skilt ikke alt det som, som skriften sier, og tar, yes, hette nu verden, det er fantastisk. Tar dere feil. Tar dere feil kvui, du tar skilt ikke hva for å hende påskamorgon. Påskamorgon. Det skilt ikke. Og som jeg sier, jeg kjenner fra meg selv, jeg tror vi ikke øynes person inni her på en. Hva jeg kjenner er så nek av livene kommer, livet leier deg. Ta man kjenner at det er kanskje. Jeg var slett ikke hva tryggve, jeg var slett ikke hva de halde, jeg var slett ikke. Og vi i en dalen, vi i leier den. Og det som Herren, det vi ofte skiljer ikke at det bibelska minstret at God sikrar ui voikleik. Vi sikrar ui voikleik. Og ta han hever knust okkom, ta kan han byrja kvæt, ta kan han byrja at bruk okkom. Medan det ui Mosebok, det var en kletter her som vatt skulle komme ut, og det skulle sløtja tostan tja Israelsfletch. Hva gjør de Herren? Hva sier Herren ved Moses, og Moses skulle gjøre ved den kletten? Slå han. Om så må sige, lad han den kletten oppleve en leir det. Så kan de bruke. Mens det Gideon, tar skulle sikre fær mot Midian, så skulle det hava en krukke vi ljøs i, og så skulle det ljøse skuina. Men hva måtte hende av seg krukkene? Først, krukkan måtte bråtast. Krukkan, om vi så bruker mindre til jæben, krukkan måtte oppleva og leir det. Alt var knus. Så kunne krukkan lysa. For nødgjørsmentet, minns det Jesus mette i det 5000. Hva gjør det Jesus i breie? Han breita. Så kunne han mette det 5000. Breie, og at du mindre detaljer, breie måtte oppleva og leir det. Og leir det. For det kunne være brukt. Og øyne myndet sier at minst Maria kom og hun salva i fødde Jesus og hun hei engang salvene og det var en krukke og det var øyla dorst. Hva må de hende seg slå krukken gjennom flaskene? Mot bråtast. Og så fyllte engine av flaskene alt rom. Bråten. Og det hva Herren gjør det ved Jesus. Men i brevet selv om han sånne så måtte han lære lyttene Jesus själv. Han måtte bråtas, han måtte krossfästas. Arne han kunde frälsa okon. Och hade det samma minster i ödlen okon. Det som Herren sier vi okon fylg mer och så går han sig för okon. Så hva du, Herre? Hva du? Han svär ikke. Så god, altså, hva du? Han svär ikke. Kjenslen som øyne very hard av spente. Usakalter. Han sier faktisk, fylg mer allikevel. Fylg mer. Jeg tillærer det, men fylg mer. Du vet hva de sier, vet du. Nå, som onker sagt at ikke ivast i myskrenom, i det som Gud sier der i ljósenom. Fylg mer. Han tillærer det, minst tid jeg sier, vet du, at en sunnedavren kjemper. Vi av du sikrande søyene. Vi dit. Og öll de som hava bevisst for Herren, som avreggende av Herren, de har oppleva knust. Det er handamadan Herren virkar. Og vi sier, nei, jeg visste hva, at her slett vi på. Jeg vil være verdt. Vi vet hva måneren og hva Bibelen lærer og hva religion lærer. Måneren at religion brukar god så vi kunne slippe borster fra
tog som nøyver okken og tinger okken og særer okken. Så vi vil bruke god til at verge okken i møter og tog som okken ikke damer. Men kristendommen, det som Bibelen lærer, at god nøyter, at vi nøyter det som nøyver og knusar og ikke damer, vi bruker til å komme nærre god. Ser jeg demonen? Altså, Bibelen lærer alt det kjeilige. Vi bruker til å komme nærre god. Religion sier, nei, bruk god til å slippe vekk fra den steder. Og vi vet nekk mer religiøse enn vi holder dere til hese bøkene. Og tog leierderne i kjøkken så outhaldelige ofte. Vi orsker det ikke. Vi orsker det ikke. Og man kjenner seg som en kraftig en hyklere. Man sier, hvor skal jeg fylle gode ta i? Altså, jeg føler ikke. Jeg har ikke ståndeis. Ta i trygg å bli vi og fylle til det lyser atter. Til det lyser atter. Tog sånne dæren han kommer. Paulus hei virka i Efesus i 3 år. Og kvønt han eviges og det er lært følt. Altså også det er vi lærte av Paulus. Kvønt det. 3 år. Men så skriver han en brev som vi kallar for Efesus brev. Og han sier her, så ble oppe på 1. kapittel i Efesus brev nå. Her sier han i vers 15. Så gjerne, jeg fikk å høre om tryggstikkere av Herren Jesus, og karlaga tikkere til den høyløve. Her vil du ikke hilde pæt, at takka for tykken, ta i minnestikken i bønnen munnen, og så sier han kan jeg bi for dem. Og så for han sier han kan nevne, og det er avverdig hvis her man sier at Paulus sier noen ting som mangler ikke om tryggene i Efesus, så ville helt jeg sagt at, ok, så nå får jeg komme atter, og han var noen møter, og så han vet så til å lære stingene. Man sier, nei, jeg vet ikke at helt stingen for det er bare å lære av seg bi for dere, ok? Så han sier, jeg vet ikke at bi for. Jeg bi er god herre okker Jesus Krist, feir ordene skal gjøre til andre vursdoms og omberinger til kunnskap om seg, at opplyse ei og hjertetikker til å skilja hva? Skilja vånene. Å skilja vånene. Ok? Hva var det at du lærer sånn en mist i han da leier deg inn? Vånene, og jeg skilja vånene, ta og han hever kallat tekken til, og gosse ryker ut dord, arver hans i middelen høyløve, og gosse, og det er også selv om i vers 9, og gosse og medalige stør kraft hans okken som tryggva, såleis som veldige styrke hans virkar. Han, som han visste i Kristus, til han røst igjen opp for en deg, og sett i ham i høyre håndsøyne i himmelen, høgt over alle tigg, alle myndeløyk og sånn veis. Han sier, han har kraften dit, han har kraften som virker i Kristus, da han røys opp fra den deg, han har kraften virker der. Han har kraften virker der. Og det som Jesus ikke gjør i livet, og God ikke gjør i livet der, at du skal kjenne disse kraftene. Hver og ta alt det skramla sammen. Og han har rikt alt under der, at han tar kraften, opprøsende kraften, hun råkker. Og da løkner vi opprøsende kraften at hun kan bære virke. Ta ui degene, altså, det gir vi opp. Alt. Anker sagt at hver steg god, og han rykker grunden undan nok. Så vi kan slippe oppleve hva det at under okken i en evig armer. Og vi sier, nøyne vil ha fasten for vi vil ha det skal det er så langt alt i orden og noe, så for ångan du kan oppleve at under der en evig armer. Evig armer. Og du teker han så grunnvall under noen og så var det boms, og wow, evig armene var her. Og tar
lofta av oss. Leirdavren. Bibelen sier, så sier akkurat han tjumma. Men at det hver mange av oss. Jeg tror jeg sier ødel av oss, ok? Så ikke noe glory her på, så jeg råkner vi et. Vi syndere, frelster av Guds rygnøy, ja. Og ja, vi voik. Jeg lærer det av ofte lengs. Vi dorsker nedla. Men Gud lær Jesus dødja. Og han lær han litt i grøven til sånne morgenen. Så lær så en andre kunne oppleva lær deg. Gud kunne jeg sparste for lær deg. Det som hendte der, det er alt, jeg vet ikke hva det var. Holsan, penger, tjonabandet. Altså, jeg vet ikke hva det er. Men det som hendte, og som gjør det, at du mister vannene, at du sier, jørsmar, tøymsmar, ferdig. God lov til omkursvekkene, altså, vi skiljer ikke akkurat hva hender, det skal ikke være god skildene, for det er ikke miskjelder meg, ok? Men det er rævlige som hender, og ødlene på en eller annen måte. God løyver tog. Han løyver her som leier den og kommer inn i løyver kjøter. Og jeg vet ikke, nekken av tekken, jeg hadde ikke bare en leier, jeg hadde løftstøy. Og har en løyver til å oppleve det her. Tøy, han vil at vi skulle lære at sunnedæveren kommer dit. Jeg skulle ta oss øyne for å beteste. Og alt det vi har sendt til klasse der. Og jeg gjør det der borte at det går glæse fram rett. Sette skorft, og det er for knus. Og det er øyelig kjøtt, kom jeg for alt opp, og gammel nytt glæs. Så kjør heimeren. Det er Herren gjør. Det er glæse for knus. Så sier han, nå kan jeg bruke det. Ser jeg dit? Vi lever i en heime som sier at, ok, det er for knus, ferdig er. Nei, ikke her i akkurat. Han teker glæse, tar det ferdig knus, og ferdig knus ber at du onker for kloster. Han teker det, og så nøyder han det. Og han gjør det herren til ære. Ok? Så bådskapen hvordan var det sangren vi sang, det første sangren du sang, Be Thou My Vision. Ja. Og lær det være her, at han gjør svå noe og sjå noe. Det er han. Han er vånen. Sånn er det over tid. Han kommer. Ja, opprørs av livet til dere. Sånn er det over en kommer. Takk for. Takk for jeg kan huske. Nå kommer Maria og Benjamin Achter at framføre. Så kommer Oddra Lætjene at enda løtene vi en år og bøn. Jeg håper han der. Han der. Ja, og så kommer vi da fram til sondagen morgen. Det er morgenmøte kl. 11, og håper så det kan. Ja, nå finner jeg pappa å komme og spille øsene. Det er helt at øsene har pappa som vi. Ja, jeg var kjent at for sanger. Jeg som fyrre en som jeg hørte
ikke, eller korsøyene, for ganske 2 måneder siden. Det er så smart av streaming, ja, hva kallar man det her, så man kan høre tonelike. Her kan man alltid få vimmalt, kan man kan lusta etter, og så kommer sned sjangren etter en sanger som Keith og Kristen Getty, teir og fantastiske sangskrivare fra Nord-Urlandet. Og jeg halte til jeg var skriven den der Gusher Sunjan, som heter Behold the Lamb. Så heter han faktisk Communion Hymn, som betyder brevbroder, eller brevbrodingar solmor. Og han lyser nemlig det her hvor vi tava brevbroding og hva det betyder ta vi brøda breie og drekka vine og minnast det som Jesus for gjøkna for okkon og minnast minnast alt her. Og jeg halde som sangren lyser det så vel, og jeg ble så han fylte det han ikke for mer at når jeg hørte han og jeg husker nå var det et opplagt høve at synge han øysene. Så jeg håper at jeg finner han en skånd, så jeg kører han øysene på her, så kan man øysene lese teksten samståndes. Den 17. sangren en som kanskje blir nesten folke og brød samkomne nummer 555, mine frelsere, eller han øyder av noe gods, til Østerberg her. Det en sanger som, jeg halte han betyr nok, og okkur til de fleste, og han også en fantastisk vekker sanger, mine frelsere, jeg takker vil av hjertet. Forsikninger og verden av luftens løy, og så nevner han jo til at av nøye Guds er til i og hans nøye stor var mot mer. Og det er bare fantastisk å kunne synge til og be at han vittnesborde frem at av nøye Guds er vi til som vi og hans her nøye hon har vært større med dere og hon en nødt kvinne morgen for dere. We behold the Lamb. Behold the Lamb who bears our sins away, slain for us. And we remember the promise made that all who come in faith find forgiveness at the cross. So we share in this bread of life, and we drink of His sacrifice of us as a sign of our bonds of peace around the table of the King. The body of our Savior Jesus Christ torn for you. Eat and remember the wounds that healed, the death that brings us life, paid the price to make us one. So we share in this bread of life, and we drink of His sacrifice as a sign of our bonds of love around the table of the King.
is every stain of sin shed for you. Drink and remember, he drained that cup that all may enter in to receive the life of God. So we share in this bread of life, and we drink of his sacrifice as a sign of our bonds of grace around the table of the King. And so with thankfulness and faith we rise to respond and to remember our call to follow in the steps of Christ as his body here on earth. As we share in his suffering, we proclaim Christ will come again, and we'll join in the feast of heaven around the table of the King, around the table of the King. Munnen frälsara tacka vil av hjärsta fyra signingar och värda lufsens loj. Han betryckta heron bär vär allt du i här hoa skarpt förmängt och ett steg i stoj. Mengan ivande mot hjärsta hevor värre, mengan vantrykven och sjåra igen i värld. Men av nåje gods är det här det, och hans nåje stör värme det mer. Jag vill tacka honom för mina käro, för dig som bön och för mina sal, för dig med rätt och hand, mång kvinnar bond, för dig och jag, de är att sätta mål. Ofta lite hoksande i havvera, men kan glömt att allt det fick mer givet vär.
hans nåje störver mode mer. Mun frälsare lova vil av hjärsta. Honom pröjsa som lade här till. Fyra lov och giver flow. Håll efter gå. Att han alla vägen har med bära vill. Ordet säger att i lyckor annan värld. Ta i anligt hans skall skoa upp i här. Ja, nåje Guds är tägare. Och hans nåje stärver mode mer. Ordet säger att i lyckor annan värld. Ta i anligt hans skall skoa upp i här. Ja, nåje Guds är tägare. Och hans nåje störver mode mer. Ja, hans nåje störver mode mer. Ja, hans nåje störver mode mer. Tack för det. Jag ska föra ända så lötna i bön. Jag huxar ju om jag kan just tala ju om han tar sig om Peter som levde ju i just den här och så kom frutjadavren och att han ger vi lär den och huxar ta med så frutjadavren och där kom här till hos nästa ständer och så är det ett vers Lukas evangelium som ta i har varit lyckas man kan säga djupt när du lär den någon självor och lyckas som kom ut inne med och det sucke som där en chamber det vers som är mer så kast och som många år och vi läser i flera evangelien om att Jesus när man Peter skriver Jesus jag ska fylja där in i dig och Jesus säger vars du kvärt Armordsnarne så för det trutja för är nog att du känner mig. Och jag också att det centrum i Lukas evangelium kapitel 22 vers 31. Simon, han kallar Peter för Simon, som Peter han kallar han och säger Simon, Satan vill hava tikkon och i valdsukt att solta tikkon som kvait, alltså som jag säger, vill det släppa knusa det och sånt som genom Melnestein. Så säger Jesus till vi igen, men är bär för det här at tryggftun skal ikkje svitja og ta og i to øyna forventer vi styrk ta brødtøyner. Og så sier Peter her er røyra fra vittar bei fengehus og i deian men han sverra i Peter i sier til henne skal ikkje gæla og det er for du trutja for nokta at du kjenner meg. Det han sier Lukas forteller oss när Jesus säger vi han att Satan vill knusa det konsunter men är bär för här att tryggftun till häst i årene tryggftun. Kan det här tryggva? Det är sikkert nek skriva om det och nek mater att definiera det nek att säga om det. Tryggt man kan säga här att trygg är att ha allt av.
til å velge at ha anlitt av at hetta her passar. At hese mannen skal fylja. Ta i kjenslerne ferner, ta i kjenslerne fra bostor, ta i orreie fer, ta i møte fer, velger å være verande. Ta Jesus ligger i grøvene, og jeg velger å være her. Og jeg velger å ha anlitt av det som han sier, det som han sier han og det som han gjør. Og jeg velger å genka til løgene. Det er ikke måneder av trygg og tog. Og Jesus sier, jeg ber for dere at trygden skulle ikke switcha. Og Jesus for nå å fortelle henne at hun først har switcha med, men han sier ikke, hvis du skulle til funnet på et vent vi. Han sier, jeg ber for dere at trygden skulle ikke switcha. Og ta ui to venter vi. Ta for jeg brukat. Akkurat som jeg kan stå seg om, ta glaset for knus. To først har switcha med, men hva er det ta ut venter vi. Jeg vet ikke hva tid i det. Jeg vet ikke hva to du i det. Du her? Vi har sånne leier det noen. Hver tunn trygg? Hva skal orreie i færre? Møt i færre? Horen i færre? Jesus tåser om trunna. Og gjør til nesten her. Jeg ber for tryggtøyene. Og han sier ikke hvis nå. Han sier to her, det er ok. Det leier det over. Og ta ui, du vender vi. Kanskje noen her som også at kanskje løt han komme nå. Kanskje ikke komme den, men kanskje han her nå. Hva er skvært? Jeg har kvørste kjensler orre i hovedet eller neka, men jeg får velge. Jeg får velge å vende vi. Til han har hildt fast om en trygg. Og når jeg var 17, så skriver samme Peter et brev til folk som var i trångt, eller som han sier, han var sorg i alskens rønton. Han skriver et brev til disse folkene, til 4 Peters brev. Det stender i kapittel 8. Her som han tås om hvordan framorskerende frelsene så sier han om disse frelsene i kapittel 8, vers 6, 4 Peters brev, om disse frelsene, at i henne gledes tid, om tid så nå stått at vi, ta og så skal være, han var sorg i alskens rønton. Jeg har ofte haft det til sjølvor, og knappt det til sjølvor, at jeg har vært i alskens rønton, og jeg har sagt til i årene om sjølvan, ta i så skal være. Og i henne, hese frelsene gledes til, om tid som du stod at du, ta i så skal være, ha var sorg i alskens rønton, hvor fire det er akkurat som jeg stod seg om, fire rønta tryggtikkere, som mengan dyrabærere enn et forgangelig god, som tar, og tar rønt i elte, altså tryggtikkere, kan finnas til rås, dård og høyre i åpenbering Jesus Krist. Jesus sier tryggtøyen, og nå sier Peter vidt hei, tryggtikkere. Bare tryggfen. Og så sier han det er viktig, han ikke, hvordan kan Peter si etter, han omgang møttes folk når jeg gav dem, det bygger rundt, og rundt i sånne økje som vi det kallet for Torskaland. Han elsker tid, sier han vidt hei, til at det her ikke sier han, jeg har ångt til å huske til, Peter til sånn nevnt, at jeg er steg her, jeg er steg i søyen av noen, liksom to gjør det. Jesus sier at han elsker tid. Nei, i Peter sier om Jesus at han elsker tid. Tau at det her ikke sier han. Og tau at det nå ikke sutja, men så det heter tryggva. Gledes tid i honom i auxilier og durmettere glede og noe male for tryggtikkere frels og salan. Det sundaren kommer og så er spurningen kring til okken og til tikkene som liva og til som føles som han. Og endalige leierdauren. Velge er å fylltja. Velge å si at jeg får takke hese stiene som jeg skal takke. Hese stiene som jeg har boi etter at tidsi. Og jeg får fylltja honom og genga hans ralløy og venda vid til han. Og det er min edja nøysen til at tikkene som lursta. Gå og ferie tersdag 4 at vi kunne være her kvöld. Tersdag 4 jeg sa det møte som vi da var være. Ja, takk for det som jeg kan just uttala til okkara og tersdag 4 sanje som vi da hørst og som vi da sunn saman. Og vi bidde om at han var trondja gjøkno til okkara og inni okkara gjørst og inni okkara sinne så det ser videre. Som ønstaklingar og i fellesskapet velja at halda okkom til tøyen. Ikke affæra nekkar vi hugsa om det at
ta ju sundaren kom att har vård och alla här. Anke var stunden av och grärstane. Skalt om tullaste grövne. Och sundaren kom. Och vet ju om att du löjer och öll och helt fast lika som du säger att du får göra vid Peter intill han för att vända vidare. Helt fast att du helt fast du akkurat trygg för det. Vet ju om att du hända lejer dig en ösne. Just har vi också och vi tackar dig för att sundaren kommer. Be om att du siknar så här möteröjna vi är det och att du siknar att och öll och tackar dig för kväll. Tackar dig för det. Det är så lösning kväll i Jesu namn. Amen. Vi nu kommer til enden av møten nå, 4 år, og vi får enda vi er røysast og synsja Kristus og han krossfestan. Det er en drekkamåneder etter han møte, her i brød. Vi er nekv, så tar det finnes på koppen, så tresjer vi dere bort fra ikke hinne plass. Det er jo gæt og basene som er her røysene. Vi tar en lenka skra nå, neste første timene her. Ungdomsmøte blir kl. 1, og hvis dere føler seg ungan, så vil det bli verande her. Det blir leverønt i pausen, så det får en smakprøve på det som er at det sødne møten. Nu får jeg det synsja Kristus og han krossfestan, vi røysast.